skal nå se hvordan vi oppretter skjema. Vi er på side 202 i bok 2. Da går vi på opprett og skjema vi viser. Velger den tabellen eller spørringen vi vil lage skjema fra. Nå viser jeg bare et eksempel på, fra oppskriftslinje. Vi velger feltene vi vil ha med. Om vi vil ha med ett eller alle. Vi kan flytte frem og tilbake som vi ønsker der. Vi velger kolonneoppsett nå. Og skjemaen heter da FRM for form. Da kaller den 2, for vi har det allerede et skjema som heter oppskriftlinje her. Da vil det se slik ut. Trykker det, så ser vi hvilke vare det gjelder, og hvilket råvarenummer det gjelder. Og på neste post er det samme varen, men neste råvare, og hvilken mengde det er. Og i utformingsmodus så ser det sånn ut, da kan vi endre skriftstørrelse, kartlinje, topptekst og bunntekst, og så videre. Jeg skal nå se på hvordan vi lager skjema i skjema. Det gjør vi når vi har mange kobling. Sånn som i sted, så måtte vi bla flere ganger på samme varen for å se alle råvarene. Da går vi på opprett og skjemaveiviser, som i sted. Vi velger tabell vare. Flytt alt over. Og tabell oppskriftlinje. Og der flytter jeg over alt utenom varenummer, for den har vi allerede der fra før. Sånn. Velge hvilken data som skal vises i skjema, og om objektene skal vises sammen med hovedskjema eller ikke. Så om vi skal sortere det etter vare eller etter oppskriftlinje. Og vi sorterer det etter vare. Vi velger utforming. Vi velger tabell. Så må vi ha navn på begge to. Både hovedskjema og delskjema. Så. Da vil det se sånn ut. Nå har vi bare 8 nede på her. Ser ut at der får vi loffen og får opp alle råvarene den består av. Neste brød og alle råvarene. I stedet for å måtte bla oss gjennom hver råvare på hver vare. Da har vi gått over i utformingsvisning. Det gjør vi oppå der, eller nederst til høyre hjørne. Vi får opp et inndelingsområde både for delskjemaet oppå her, og hovedskjemaet oppå der. Vi har 5 inndelinger. Vi har topp- og bunntekstside som ikke er med her. Vi har topp- og bunntekst i skjema, både i hovedskjema og delskjema, og så har vi detaljvinduet. Det er detaljvinduet alle infoen kommer opp da. Eksempelet på side 280 i boka, det vi holder på med her nå. Vi ser ikke at bunntekst. Hvis vi drar ned her, så får vi plass til å legge inn bunntekst. Og for å endre, for eksempel vil ha tjukk skrift på titelboksene her, så må de markeres først. Og vi kan markere en av en, beholde en kontroll eller skift. Men vi kan også klikke og dra over alle. Og vi har opp egenskapssiden, den finner vi der. Og skriftstørrelse, tekstjustering, tykkelse. Endrer den til halvfeit, så ser vi at den endrer seg. I tillegg, så hvis vi holder midt eller inni de meste, så kan vi flytte alle. På den grå så flytter vi den enkelte, og de oransje firkantene er for å endre størrelser. Og hvis de endrer størrelsene når de alle er markert, så endrer størrelsen på alle.
hvis vi sletter det objektet der de forskjellige varenummerne kommer opp, så slettes også titelboksen. Og sletter du noe med et uheld, så kan du trykke Ctrl-Z eller bruke de pilene oppå der. Titelboksen kan slettes uten at den andre boksen forsvinner. Mens sletter du den, så sletter vi da begge. Vi kan også legge det til på nytt. Så trykker på legg til eksisterende felt og drar over det feltet som skal være med. Og litt om egenskapssiden. Her endres kun for inndelingen og hvilken inndeling det er. Trykker de på delskjema, så står det delskjema der. Trykker de øverst i kryssningen mellom de to linjalene, så får du hele skjemaet. Nå skal vi se på redigering av delskjema. For eksempel hvis vi vil at det skal vises navnet på råvaren sin for nummeret, så marker den boksen her, så vi får at den er markert. Og på kolonnebredde, skriv inn 0. Hvis vi da går på visning, så står det navnet i stedet for nummeret. For å legge til et objekt, så velger vi objektet oppi her. For eksempel en tekstboks. Og så klikker vi hvor vi vil ha den i skjemaet. Og nå har vi lagt en tekstboks i bunnteksten. Så hvis vi skriver for eksempel bakermester Fjell der. Så hvis vi går tilbake til visningen, så kommer det opp nederst der. Vi kan også endre skriftstil og størrelse borti egenskapssiden. I stedet så la vi til delskjema samtidig som vi opprettet skjema. Nå skal vi legge det til manuelt. Da markerer vi det skjemaet allerede har, trykker på delete, sånn. Velger delskjema i verktøy. Det er den der. Altså den som ser sånn ut. Da trykker jeg hvor vi vil ha det hen. Så velger vi hvilket skjema det var. Sånn. Tabell var det. Det var tabelloppskriften. Det får oss ikke lov til. Da velger jeg bare det del skjemaet vi hadde i sted. Da får du også opp en titel der. Og da ser det likens ut som det var i sted. Så nå ser vi på hvordan vi legger en kommandoknapp. Vi har kommet på side 214 i bok 2. Trykker på knapp der. Da får vi opp kommandoknappveiviser. Så skal vi ha skjemaoperasjoner. Åpne skjema. Denne knappen her skal gjøre, den skal gi oss muligheten til å registrere nye råvarer som enda ikke er registrert i databasen. Velge skjema som skal åpnes. Åpne og vise alle postene.
Og teksten som skal stå på, om du skal ha tekst eller symbol på knappen. Så velger de teksten de vil ha selv. Og hva vil vi kalle knappen? Råvareregister, for eksempel. Men det åpner skjema som blir stående da. For å bruke knappen så er vi tilbake i skjemavisning. Og hvis vi nå skal legge til en ny råvare, så trykker vi på ny tom post. Og da får vi mulighet til å legge inn, for eksempel, så hva mye kamel har de sikkert. Muska tar de sikkert ikke. Og da blir overnummeret tildelt automatisk, pris, i fremtid. Enhet. Så. For eksempel. Det går også an å lage noe som heter navigasjonsskjema, men det går vi ikke nærmere inn på. Vi kan se litt på det selv eventuelt.